Velkommen til luke 15 i NSFs julekalender. I dagens luke får vi en presentasjon av hva man kan være med på som aktiv i idretten. Er du mellom 16 og 29 år og har lyst på en sykt kul mulighet? Vel, den muligheten har hvertfall jeg tatt. Jeg har tatt nasjonalt dommerkurs i både rifle og pistol og fått testa dette både utenlands og innlands. Jeg har fått vært med på Norges Olympiske Akademi, der man knytter vennskap for livet, man får møte mange andre unge ledere og får kompetanse man kan ta med seg videre til eget forbund. Noe jeg har gjort for å utvikle breddeidretten i Norges Skytterforbund. Det har vært utrolig givende, og jeg har lært veldig mye på veldig kort tid. I tillegg har det vært veldig spennende å kunne ta kompetansen i bruk i praksis. Samtidig bygger man seg utrolig sterke bånd, man møter mange nye mennesker, man bygger erfaring. Jeg vil anbefale absolutt alle å søke til ungdomsnettverket til Norges Skytterforbund, om det er som trener, dommer eller arrangement, bredde. Det er i hvert fall uansett en helt unik mulighet som jeg vil unne absolutt alle. Dagens spørsmål er, hva er aldersgrensa for å bli med i Skytternes ungdomsnettverk? Skriv svaret i kommentarfeltet under.